President, det ble ikke sagt så veldig mye om Forsvaret i trontalen, annet enn det som kommer frem, at ingen av våpengrenene skal oppleve noe kutt. Det vil jo morgendagen kunne vise til hva som blir fremtiden for driften av det norske forsvaret. Imidlertid så bør det tennes et varsellys når vi hører dagens uttalelse fra generalinspektøren for Hæren, Opedal, som slår fast at vi klarer Afghanistan-oppdraget, men det er nå helt marginalt. Vi driver rovdrift på våre soldater som er i utenlandstjeneste, på våre offiserer. Vi har en hvileperiode mellom de som må innkalles gang på gang, som er langt under den norm som NATO anbefaler. Og vi får antagelig noen langsiktige problemer på rekruttering og drift av våre utenlandsoperasjoner, som sannsynligvis vil gi noen økonomiske utfordringer som jeg er i sterk tvil om vi i morgen kommer til å ta høyde for budsjettmessig. Dette kommer også til å utvikle en form for profesjonalisering som muligens står i stil med det brede ønsket i Stortinget om å ha en verneplikt gjennom en førstegangstjeneste som skal rekruttere både ute og hjemme. Så er det sånn at vi har en kultur blant våre folk i Afghanistan, soldater og offiserer, som ikke holder mål. Dette er blitt dagens tema i for liten grad, men var forrige ukes store samtaletema. La det være sagt fra min side at ukultur skal selvfølgelig tas ved rota, hører overhodet ikke hjemme i det norske forsvaret. Men samtidig så vil jeg bare si at fra vår hjemlige varme sofakrok så tror jeg det er svært så vanskelig å sette seg inn i hverdagen til norske soldater som opplever en mye mer tøff og vanskelig situasjon i Afghanistan enn noen gang før. Derfor var det svært skuffende, at vi så de voldsomme fordømmelsene som forsvarsministeren og forsvarsledelsen kom med overfor norske soldater, som står i grell kontrast til den informasjonen vi har hørt nå år etter år, at norske soldater står for et høyt militærfaglig nivå og for et høyt etisk nivå. Dette er den informasjonen vi har hørt hvert bidige år i løpet av det siste. En informasjon det er ingen grunn til å betvile, men som nå nærmest er snudd opp ned etter at en reporter fra et mannfolkblad etter 6 dagers opphold i Afghanistan kan fortelle det norske samfunn at vi har en kultur som står for et nærmest lavmål, og som blir fordømt av de som burde først og fremst sørge for at skittentøyvask burde man ta tjenestevei, men ikke å henge ut et bilde av de som gjør den skarpeste innsatsen på vegne av nasjonen, sånn som det blir presentert fra forsvarsministeren og forsvarsledelsens side. Takk, president.